Årets fredspris er en viktig anerkjennelse av alle de modige menneskene som kjemper for demokrati og menneskerettigheter, både Ukraina, Belarus og Russland. Og den kampen de fører for menneskerettigheter, for å dokumentere krigsforbrytelser og slåss for demokrati, er både viktig og også beundringsverdig. Mellom linjene så er nok også pristildelingen en klar markering mot Putin. I Putins propaganda så spiller de jo også bevisst på Stalin-regimets såkalte storhet. Og Memorial, som nå får fredsprisen, blir jo forfulgt av russiske myndigheter for sitt arbeid med å dokumentere og spre kunnskap om Stalin-regimets massive overgrep mot befolkningen. Senteret for sivile rettigheter i Ukraina, de jobber både med å dokumentere russiske krigsforbrytelser og for demokrati i Ukraina. Og begge deler er ekstremt viktig, og det er vel fortjent at de også er vinnere av fredsprisen. I Belarus så har de et autoritært regime som fungerer som medløpere for Russlands invasjon av Ukraina, og som også er selv skyld i langvarig menneskerettighetsbrudd mot egne innbyggere. Ales Bialatski sitter fengslet, og vi håper jo at fredsprisen kan bidra til at han etter hvert slipper fri. Men i sum er dette tre veldig verdige fredsprismottakere, og vi håper jo at fredsprisen vil styrke både vinnerne i Russland, Ukraina og Belarus i den viktige kampen som de fører.